Det går bra. Det går fint. Det går fint i dag. Men det er det ikke. Jo. Jeg kan det være så. Jeg vet du har det. Og du har det også. For jeg... tok på meg. Jeg kommer til å dø. Jeg vil ikke dø, jeg da. Jeg kan ikke dø. Ikke heller. Jeg vil ikke dø. Ikke ta opp meg da. Jeg vil ikke ta opp meg. Okay. Ikke ta opp meg. Hei, velkommen til... Coronavirus nyheter. Yes! Velkommen til koranen! Koranen min da, faktisk. Her er min koran! Hvor skal vi skjelke brus? Her er koranen min, skal vi se! Har du lyst på brus i dag? Vil jeg brus, jeg kan ikke koronavirus! Ja, koronavirus, kan jeg få den? Og nå kan du få koronavirus over hit og innrøy, du skal du se. Og kan du blåse inn? Da får du fullt av koronavirus. Akkurat, se da. Akkurat som han er. Han er veldig nydelig. Veldig nydelig present i dine under. Det er jeg. Nei, men folkens, velkommen tilbake til Jon Production. Jo, velkommen tilbake til Jon Production. Koronavirus nyheter, faktisk. Altså, det som er greia, hva er det vi skal snakke om i dag? Dere har sikkert skjønt det. Vi skal snakke om koronavirus i dag. Vi har sagt det 5000 ganger. Ja. Det som er kjipt er at nå må vi jo på skolen i morgen. Det er kjipt. Det vil ikke jeg. Men han hadde litt lyst til. Det er det. Du vil ikke det? Rape me. But seriously, right? Han er lagt her, han kommer til meg til å bruke det. Han vil se, faen av koronavirus du nå. Folkens, at vi faktisk har ikke noe skole lenger. Nei, helt den brant opp. All around me are familiar faces, worn out. Nei, men i hvert fall, jeg brant i gangen her i dag, skjønner du. Nei, det var egentlig jeg som brant i jøder. Og så gjør det? Ja. Hva faen? Ladies and gentlemen, we got him. Skal jeg trykke på den her? Skal vi sprenge? Jo, så, vet du hva? Ja? Du, skal du faen meg gjøre det? Du gjør det, så trykker jeg på tre. En, to, tre! Hei! Da sprenger den etterpå. Ok. Nei, men skolen... Det er noen som ringer meg. Åh, ja. Hvem er det? Vet du... Gjett hvem det var. Hvem da? Koronavirus. Åh, er det fri? Nei, faen. Det. Sa han det? Ja. Sa han var fri nå? Er fri? Nei, kødder du? Han har sagt det til meg. Han er så fri. Er det fri? Skolen, ja. Ja. Faen, skolen er fri på skolen, ja. Kult! Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ! Oh, man, yes. Jesus Christ! You need to shut the fuck up! Som dere sikkert skjønner, så er det fri på skolen. Vi skal sitte hjemme og gjøre en drit. Are you sure about that? Ja, men på egentlig, på mandager og til helt til fredag, så skal vi gjøre oppgaver for skolen, da. Og jeg får samtale igjen, jo. Hvor mange ganger skal ringe på deg, da? Aha, jeg forstår. Ja. Hvem var det? Jeg fikk akkurat beskjed om at jeg måtte si noe her. Ja. Ellers så kan det bli skutt. T-Borten står på våres nudistklær. Hvis dere har lyst til å kjøpe dem, så link er i beskrivelsen. Ja. Greia er at vi trekker lapper, si det står. Jeg får en horror, da skal jeg legge horror av den tingen.
som er der. Oi, ja. Ja, det var masse bål. Så han tenkte å lage en liten sånn pornofilm, og jeg tenkte å lage en... Ekstrem pornofilm. Velge av hva han får, og så skal han gjøre det, så har han team på seg å lage videoen. Og du har time å redigere det. Har du en time på å redigere det, en time på å filme det, og til sammen skal det bli en bra video som vi har utfordret hverandre. Ja. Jeg kommer til å vinne, så jeg har ikke vits å gjøre noe med det. Jeg er dum. Er du dum? Ja. Dum, ja? Ja. Jeg har... Kondom. Ja. Åja. Og nå sprekker han veldig snart. Ja, faen, du renner jo! Faen, du renner! Helvete! Åh, det føles godt. Nå. Åh, da kommer det ut. Den kommer om det ut, og så. Og den kommer det ut. Kom her! Få det! Få det! Få det! Få det! Få det! Du lurer sikkert på hvor vi er. Fanken vi er. Så. It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Jeg er faktisk... Vi er faktisk i Jom-studio nå. Det er vi. Det er jo veldig moro å være hjemme til, da. Vi kan gjøre det veldig godt, jeg. Prøv å finne veien hjem, eller? Stå der! Stå der! Stå der! Det fortjener du! Kjære drittene! Ja, men tusen takk, da! Jeg får kondomen i morgen. Ja, men bare slipper det! Ja, da synes vi har det bra! Det blir mer i hattet! Ja, det gjør han. Hvor var du igjen da? Jeg gikk i plass, og ble sugt skikkelig hardt. Blei du? Ja. Skal jeg si hvem det var? Hvem var det? Som sugde meg? Hvem var det? Coronavirus! Oh, man, take me by the hand, lead me to the land, that you understand. Har du kommet med videoene som kommer nå på kanalen snart da? Den er faktisk veldig snart, så den kommer enten i dag, eller i morgen. Enten i dag, eller i morgen? Ja. Sponsor time! Det er sponsor time, faen, husker du hva du skal gjøre? Det er sponsor time! Jeg tror jeg skal henge med det. Men det er sp***! På den greiene her, vi har øvd på den sponsortimen her. Den har vi øvd på. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Hvis du sliter i hverdagen, og du har lyst til å få ditt futt opp i en vall, så... Så er Ingrid og Kim! Så kommer den mot deg og tar hele greia! Så ringer du Joakim, så kommer han med sin svarte brune fist, og tar den, og bare, ja, jeg skal ta den, men... Don't let your kids watch it! Tilbake til studio, etter du kommer av, Marsen. Hvis du sitter med depressed, så er det bare en ting å gjøre. Ring Joakim, så kommer han til deg, så skal vi faen skyte deg. And that's a great price. Gå tilbake til Jom Studio. Coronavirus, hva nyheter? Ja! Gå tilbake på denne nedrykten. Å, faen, jeg kom ned over. Ferdig med den saken. Da sug meg. Å, herregud, det var fullt av jøder også. Har du gjort det? Ja, faen altså! Det finnes flere. Det
Joakim! Hva? Den filmer! Filmer den? Den filmer! Men vi skal ikke lage porno-video! Gi meg en straffe! Kom igjen, gi meg en straffe! Oopsie.